Denne videoen skal jeg vise CoLabs, som er en av verktøyene til LearnLab. CoLab er et presentasjonsverktøy, som det vi kaller et interaktivt presentasjonsverktøy. Det vil si at du kan legge opp presentasjonen slik at du kan interagere med publikum, at publikum kan på en måte gi feedback inn i presentasjonen din. For å komme inn på CoLabs, så må du først logge inn på LearnLab, og det gjør du ved å gå til learnlab.net. Og så gå opp i høyre hjørne, der er det bildet eller lite ikon. Trykker på det ikonet, så står det logg på. Da kan du logge på med Feide, eller Google, eller og så videre. Her kan du logge inn med den måten du ønsker å logge inn. Er du høyskolen i Østfold student, så kan du bruke både Google eller Feide. Når du logger inn, så kommer du inn til forsida til LearnLab, og nå skal vi da bruke CoLab, som det heter. Jeg trykker på CoLab. Når du kommer inn her, så får du beskjed om at du har ikke laget noen labs, eller labs er et annet ord for presentasjoner. Så du har ikke laget noe enda, da vi lager en ny en, og det gjør vi ved å trykke på det oransje plusstegnet på toppen i toppmenyen. Trykker på denne, så får du opp at jeg skal lage en ny en, og da har du to muligheter. Du kan bruke en, hvis du har en presentasjon, for eksempel fra PowerPoint, kan du laste den direkte opp i CoLabs. Så lager den en presentasjon ut fra PowerPointen. Det kan være fordelen hvis du ønsker å lage presentasjonen i PowerPoint, og så ønsker å legge til disse interaktive delene, så kan du gjøre det. Men nå skal jeg bare vise funksjonene, så da tar jeg begynn med en tom lab. Og da bare kaller jeg den for eksempel CoLabs. Nå har jeg lagd den CoLabs min, så nå kan jeg jo starte presentasjonen. Det er ikke noe vits nå, for jeg har ikke noe å presentere. Men i fremtiden, hvis jeg skulle ha presentert, så kunne jeg gjort det direkte fra denne siden. Nå skal jeg redigere CoLab-en min, så da trykker jeg på redige. Jeg får opp første siden her, og denne siden er delt i tre. Hvor vi har stegene, altså disse lysbildene, de får vi på venstre hånd. Visning av lysbildet får du i midten, og redigering av lysbildet får du på høyre side. Det er ganske likt Mentimeter som var på forrige for å si det i IKT-bok. Så nå velger jeg å legge til steg her. Da får jeg opp de forskjellige typerne jeg kan legge til. Nå ønsker jeg kun bare en overskrift eller en titel, så da velger jeg den som heter innhold. Men som du ser, så her er det jo tilgang til mye forskjellig. Både spørsmål og svar, lage ordskyer, quiz. Altså her er det mye funksjoner. Nå skal jeg bare lage en forside, så velger jeg innhold. Da får jeg opp en tekstboks med liksom hovedgravi, og her er største forskjell på Mentimeter og LearnLab, altså CoLabs, det er at du kan redigere inn i ruta, direkte i ruta. Og da kan jeg bare kalle det for eksempel CoLabs. Så her redigerer du faktisk i denne ruta, faktisk. Så jeg har mulighet på høyre side å legge til mer, jeg kan legge til tekst. Da, hvis jeg trykker da på legg til tekst, så får jeg opp en ny tekstboble som jeg kan flytte unna. Ok. Så for eksempel, her så kan jeg nå markere den teksten. Og så ser du på høyre side, så har jeg mange forskjellige muligheter. Nå skal jeg bare gjøre den teksten litt mindre. Da bare justerer jeg på den her nede. Kan flytte den rundt. Du kan også legge til punktlister, du kan legge til en figur for eksempel, hvis du ønsker å illustrere et eller annet. Her kan du leste opp et bakgrunnsbilde, hvis du ønsker det. Men her, så jeg bare drar den inn fra PC-en min. Drar den inn her, for OK, det bildet vil jeg bruke, så blir det lagt rundt som en bakgrunn. Så her kan du da gjøre den mer og mer transparent, hvis du ønsker det. Da blir den mer og mer gjennomsiktig. Så all redigering skjer på høyre side her. All flytting rundt på og elementer gjøres i midten. Og det å legge til lysbildet gjør det på venstre hånd der. Så når jeg er ferdig med min første lysbilde, så kan jeg legge til steg. Og nå ønsker jeg kanskje å legge til at jeg skal ha en ordsky. Da velger jeg ordsky. Og da får du samme her. Hvilke spørsmål? Skriv inn fem ord du assosierer med presentasjonsverktøy. Så etter hvert som mine deltaker nå skriver de fem ordene, så blir det laget en ordsky. Og så har vi neste steg. Så sånn kan du holde på, ikke sant? Legge og lage en interaktiv presentasjon med ulike typer oppgaver.
Du har også mulighet til å skrive inn egne notater til de forskjellige lysbildene. Det vil bare gjøres under de forskjellige lysbildene, og det vil da komme opp på din skjerm når du har satt i gang presentasjonen, men vil du ikke vises for deltakerne. Så har du litt forskjellige muligheter. Du kan også kopiere lysbilder ved å trykke på oppe i høyre hjørne på de forskjellige lysbildene. Så velger jeg å da trykke på kopier, blir lagt til på enden en kopi av det lysbildet. Så du kan spare deg for tid, så når du har laget en ganske fin design, så kan du kopiere designet og bytte innholdet, for eksempel. Ønsker du å fjerne et lysbilde, så må du markere lysbildet, og så er det søppelkassa her i midten av skjermen. Trykk opp søppelkassa, så får du beskjed. Skal du slette dette lysbildet? Da trykker du ja, hvis du ønsker det. Og sånn legger du til steg og redigerer de forskjellige funksjonene underveis. Dette var en kort innføring i hvordan CoLabs til LevelUp fungerer. Som jeg sier i alle andre videoer, er at det beste er å prøve ut selv. Prøve seg fram, reagere litt, og rett og slett bare bli kjent med verktøyet på egen hånd.